Jeg har lyst til å gi med dere et lite perspektiv på veien. I Minerva i denne utgaven så er det en som heter Gøran Duus Otterstrøm, som da åpenbart ikke er jurist. Han er statsviter. Han har skrevet om straff som retribusjon. Han skriver blant annet: «Et felles utgangspunkt for retributivister er at om en forbryter fortjener straff, så bør han straffes, og straffes i henhold til hvor alvorlig hans forbrytelse er. Dette gjelder selv om vi ikke oppnår noen samfunnsnytte overhodet.» Nils Kristi, er det ikke sånn at en forbrytelse fortjener en reaksjon rett og slett fordi man har gjort noe galt? Eller er det et helt meningsløst gammeldags perspektiv? Ja, for meg er det helt meningsløst. Jeg kan ikke forstå han. Ja, jeg kan jo gripe tilbake til Bibelen. Hvem her er det som ikke skulle straffes da? I denne salen? Det er klart vi alle har gjort slike handlinger. Og det er klart at de fleste av oss klarer å leve videre med det. Særlig hvis vi våger å fortelle om det og får snakket om det. Vi har klart å bevare sivile elementer i vårt samfunn. Og da, dette å snakke om det, vi bør straffe når vi har gjort noe galt, det er for meg alldeles meningsløst. Vi må kjempe for å beholde vårt samfunn som det er, og få til disse tingene. Og som en liten kommentar også om dette da, det er jo ikke sånn at vi nå blir snillere og snillere og forsiktigere i norsk utmåling av pine. Det øker. Men vi ligger internasjonalt, heldigvis, fortsatt langt. Og det er flere undersøkelser som går i den retning. Det er en klar sammenheng mellom å leve i en velferdsstat og ha et lavt pinenivå. Slik er det i alle de skandinaviske land. Går vi mer sentralt i Europa, så stiger det. Går vi til England, dette merkelige landet, har gått helt på ryggen og har nå nesten tredobbelt fangetall i forhold til Norge. Går vi mot Russland, de må gå mot Østeuropa for å finne sine like personer. Der øker fangetallene ytterligere, og det har europeisk rekord i Moskva. Det må være idealet da for et slikt samfunn, hvis vi altså ikke hopper som Tesjene var inne på, til USA, hvor de altså i øyeblikket har en 750 fanger per 100 000 innbyggere. Og det er ikke tilfeldig hvem som får dom for denne tredjegangsforbrytelse. Det er jo der enda mer aksentuert enn det vanlige i USA og i Norge. Det er fattigfolk som rammes. USAs fengsler er, halvparten av dem er jo svarte, en god del latinere, og men selv om vi tok bort alle disse, så hadde de høyere fangetall enn Vesteuropa. Mens Kanada, som er et mye mer annerledes samfunn, mye mer velferdsstat, er som Europa. Det er strukturer i samfunnet som bestemmer her hvor meget vi tillater denne type maktanvendelse utført. Og jeg synes det er veldig viktig, det må være en forferdelig viktig sak for folk som vil bevare noen ting i samfunnet, og kjempe for at vi bevarer vår siviliserte måte å ta det på. Og det at denne biltyven din, det er klart at under enhver omstendighet måtte det være kjempefint at han ble spurt av deg når du hadde mistet bilen din. Men hva skjedde da? Hva skjedde? Og hva er din livssituasjon? Og han kunne spørre deg, men da behøver du ha bilen. Og alle disse tingene her, å få opp dialogene på kryss og tvers, det er jo det vi må oppmuntre til hvis vi vil ha et levende, fungerende samfunn av denne typen som jeg er faktisk nok så glad i. Jeg har ikke sagt vi ikke skal straffe, men jeg har sagt det er dårlige grunner. Vi kan ikke gå inn på alle dem. Ellen, jeg har lyst til å, du har forsvart noen av de menneskene som vi som står utenfor jussen, kanskje vi sier er noen av de verste forbryterne man har sett i Norge. Tenker du aldri, rent sånn følelsesmessig, at uavhengig av om de har kommet til å gjøre det igjen eller noe sånt, så fortjener de en straff? Eller er det også helt sånn fremmede perspektivet for deg i din praksis? Nei, la oss ta en liten tankeeksperiment her. Jeg tror at vi snakker om partnersjekk. Det er faktisk mitt svar på spørsmålet ditt. Så skal jeg fortelle hvorfor. Fordi at hvis man tenker seg en situasjon hvor noen i din verden fortjener straff, hvis du bruker det alternativet, eller på patterns perspektiv gjør det, jeg kan vanskelig se for meg noen reell situasjon der en person som fortjener straff
enten ikke selv vil kunne være i stand til å lære av det, eller at samfunnet ikke vil være i stand til å lære av det, altså se konsekvensen av det, eller at da det blir tredje element, nemlig dette rettferdighetshensynet, får, skal vi si, har noe for seg. Hvis du er i en eller annen merkelig teoretisk situasjon, skulle det komme opp i noe hvor altså du legger til grunn, vet ikke om du har ikke en skyldevne nok til å kunne lære av det selv, altså det er på en måte, det gir opp, det hender jo en del saker. Enkelte saker, altså gjengangersakene og så videre, så tenker man at vet ikke om du lærer ikke, det kan være fordi at man ikke har skyldevne, fordi man ikke ønsker å føle skyldevne. Men da er jo gjerne samfunnsperspektivet klart i stedet. Og har man ikke den personlige skyldevnen, subjektiv individualprevensjonen til stedet, har du ikke noe allmennpreventivt hensyn på plass, altså ikke at det ikke er noe behov for at samfunnet skal se at det er et viktig å straffe i denne situasjonen. Og hvis det heller ikke er slik at noen av rettferdighetshensyn føler at her er det man er nødt til å reagere med straff, nei, da er svaret mitt, da har ikke straffen noe for seg. Nå, straff har ingen egenverdi i å være straff. Det må være fordi at man skal lære noe av det for fremtiden, ikke ta igjen noe for fortiden. Slik at det er det prinsipielle svaret, men sagt, jeg kan ikke se for meg heller ikke noen av de situasjonene du nevner med alle de store, stygge, slemme klientene med nå, at det er en situasjon hvor ingen av disse tre hensynene er til stede. Slik at det prinsipielle svaret er altså at det er ikke behov for det, men det realistiske svaret er at jeg ser ikke for meg en slik situasjon. Ja, spørsmålet ditt tar jo utgangspunkt i det som også kalles neoklassisistisk straffeteori. Som går ut på, faktisk har et veldig godt formål, det er at like handlinger skal straffes likt uansett, og derfor så opererer man med nærmest en tabularisk oversikt over her på den ene siden, her er gjerningsbeskrivelsen, og da har vi fått tak i vedkommende der, ja. Det er rimelig sikkert at det er han som gjort det, det fører til følgende utmålte straff. Men jeg er nok der soft on crime, eller mer på Kristis linje, fordi jeg mener at du må ha en etisk tilleggsbegrunnelse utover en mekanisk tilnærming til straffen i sin alminnelighet. Den må virke, og den må være formålsrettet. Så vil jeg minne de deltakerne om at selv om vi nå har besverget oss vekk i ca. 100 år fra at gjengjeldelse i det hele tatt har noen plass i tankegangen rundt straff, så tror jeg fortsatt den hos de pårørende etter et tragisk offer har betydelig plass, at den virker mentalhygienisk. Jeg kan også vise til at både Kant og Hegel er kraftige gjengjeldelsesfilosofer. Kant ut fra imperativet at i det du tilfører et slag eller inngrep i rettsgode hos et medmenneske, så skal det være mekanisk slik at du retter det slaget mot deg selv, og da er det ikke mye plass for utenomsnakk. Hegel har jo også her sin tese, antitese, syntese, modellskjema, hvor han også ser skade, altså den kriminelle handling som tesen, og så er straffen antitesen, og syntesen blir da altså allmenn prevensjonen nærmest. I det ideologiske utgangspunktet igjen, vi har et samfunn som bygger på såkalte kristne grunnverdier, humanisme, begge elementene i hverandre. Et av elementene som ligger der er jo dette med å vende det andre kinnet til. Altså det er på en måte sånn helt sånn grunnleggende tankegang opp dette her, at man tror på tilgivelse. Og det betyr at du straffer deg fortsatt ikke for å straffe i en slik verden. Men må være for vedkommende, ikke si, tilbake til samfunnet i et matlivsperspektiv, bli en god samfunnsborger, gjøre opp for seg, men nødvendigvis ved å bure vedkommende inne, eller å hevne seg på annen måte, altså slå tilbake igjen slik at vedkommende selv blir skadet, eller selv blir drept i ytterste konsekvens, altså dødsstraffens sideformål. Men før jeg stiller et spørsmål, som før vi åpner for salen, så har jeg noen ting jeg er nysgjerrig på, men vil du da si, hvis